Quickly open the wardrobe, pull out some jeans and a t-shirt that seemed clean. Top it up with a pair of old shoes that were ripped around the seams. And I thought these shoes just don't suit me. Hey, I put some new shoes on and suddenly everything is right. I said, hey, I put some new shoes on and everybody's smiling. It's so inviting. Oh, short on money but long on time. Just meet. Hey, I put some new shoes on and suddenly everything is right. Hey, I put some new shoes on and everybody's smiling. It's so inviting. No, short on money but long on time. Slowly strolling in the sweet sunshine. And I'm running late and I don't need an excuse, 'cause I'm wearing my brand new shoes. Hvordan synes du det var å danse jive, Petter? Veldig vanskelig, men veldig, veldig gøy. Jeg synes du var veldig, veldig flink, Merete. Hva synes du? Altså, på den positive siden så er denne dansen krever en lekenhet og en avslappethet som du har. Men samtidig så trenger du noe mer substans, noe mer kraft og snap og krefter for å klare å bevege deg hurtigere over gulvet her. Så litt mer tran, litt mindre nougatti, så tenker jeg kanskje at det er gjort susen. Ja vel, Tore? Ja, nei, noen ganger så har jeg en sånn følelse at du danser med en kaktus mellom beina. Du er litt redd for å la låra samle seg. Så hvis du tar trinnene dine på et litt mindre område, så blir det mye mer samlet, og det vil se mye mer spretten ut også, tenker jeg da. Men det er fint at det er masse danseleder her, så det koser meg. Ja. Jeg liker fantasien din, Tore. Yeah. Trine? Jeg tror ikke jeg skal kommentere den noe videre. Jeg sliter litt med å finne Petter, jeg. Hvor er Petter? Når du er på scenen og er artist, så har du et tydelig bilde av hvem du er. Og det mangler jeg litt her på dansegulvet. Du gjør alt det du blir fortalt at du skal gjøre. Også kanskje litt mer personlighet, sånn at vi på en måte kan finne deg inni alt dette her. Det savner jeg. Egor? Jeg synes du begynner å få trygghet i dansen, så det liker jeg veldig godt. For at du starter hvor du telte og øynene var der ute, nå begynner du liksom å kose deg litt der, og det er superviktig, for det er det første du skal gjøre når du først skal danse på lørdag. Men prøv å tenke litt på holdning, for det er superviktig. Også, jeg ser at du trener på beina dine, men du mister litt sånn overkroppen din, begynner å slenge litt. For sånn som Merete sa, at du har blitt litt mer avslappet, men du må liksom ikke ha sånn swag i kroppen. Det går ikke. Jobb videre. Tusen takk. Kaktus eller tulipan gir en stor applaus til Petter og